prøve seg på innrå. Prøver overalt nå, bortsett. Og så går den inn I alternativen der nå. Går inn I alternativen, og det var det ute. Se om den har gjort en helt god kalender nå. Kommer ut på andre plass. Johansen forsvinner rett frem der. Hvor mange runder? Ja, Billigren. Sitter Bjergseth. Da Henriksen inn I andre tider nå med Bjergseth. Så spiller du ut der og ser bra. Ja, på plass på den gangen der nå, Bjergseth. Så kommer det ikke til å gjøre det. Det er nå. Kommer seg helt ut bakers. Ja, som legger seg I tet der vel.
Ja, mitt i sitt november en dag, det litt for deg, enn det Fredrik har tatt. Det var en slett som fått presset seg på andre kaster, og skylder disse bakken litt av litt av. Ja, alle med å si en oppe. Her har vi bakka inn i Svare Volde, og den som stikker det Trym Tyskeberg, side om side med Hermansen tar ut den der, og så det skikkelig fra den der, ser ut som det som er en annen helt ute, og se på Kevin Wieken, han tjener aller mest med den der, Mikkelsesmann i Øverland, Berg, Håkenstad. Og Viken. Åh, Håkenstad! Han står feil vei. Ja, Håkenstad er ute her, det her med en gang. Øverland er inne i alternativen der sammen med... Nei, jeg så ikke hvem det var. Jeg tror det var spennende, kanskje. Ja. Det Kevin Viken som har lagt seg ikke. Bak der, og så Spanien forbi der. Da går Berg liksom rett inn i alternativsporet, og det er så ferdig med den. Men Kevin Wieken også, han kan se, han kan se. Nå leder der for han også. Og se om det Jonas på Spanien som er bak. Kevin Wieken altså, det ny runde passering. Håkenstad, han fikk litt hard løpet i stangen der. Da går han inn i alternativen der nå, Kevin Wieken. Da får han med deg Mølle Mikkelsen. Ser ut som. Oi, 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 oi. På klarsen da. Der går starten, og den godkjent. Og den som raskest ute, det Thea Pettersen. Det Thea Pettersen og Andersen. Og så ser vi golfen til Isabel Byen over her.
Och så kommer jag så här helt förbi som en bil. Så fäller jag på dem. Ja, jag lyssnar på bergen. Ah, okej. Det var grej. Och då har vi haft i bilen. Och då har vi bilen där, Pettersson. Och jag vill också ha haft i Sverige bakom mig där. Så har vi Rivenes på en fjerde. Og Amundsen går på innen av Thea Pettersen her nå. Går på innen av Thea Pettersen, og så trenger han begge to inn. Det taper Amundsen mye på, for hun bremser seg egentlig på operativet. Men nå bare velter å ombestemme seg der, så Thea Pettersen begge går inn. Da har fattet du vel Emilie Pettersen etter å ha det gro. Ja. Fortsatt på en andre. Emilie Pettersen på en tredje. Inn i akkurat det skulle være noe med Isabel Vig. Skal vi se da. Amundsen og Brinkere er faktisk her nå. Da er det egentlig bare marsjonelle problemer eller en førefeil som kan ta fra Isabel Vig den seien her. Fordi det skal gå på oss og gjøre det nå. Da velger Amundsen å gå inn i alternativet. Da kommer Emilie Pettersen til å ta på. Vi ser at Emilie Pettersen også leier å komme seg foran Amundsen her. Gjør ikke. Nei. Monica Bacon. Skal vi ha inn Malin Rivenes. Nå skal det avgjøres der og starte over Gulsen. Og da er det andre veien som er raskest ute. Og så kommer Grote på en lite kort og lever her. Det er Grote som er innersporene. Alle er med og lever her. Her blir det klang. Den andre veien han står inn der. Ja, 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 han er ute med deg. Ja, men vi skal sammen med Søren Meli bare lette med Volvoen sin der. Meli har jo kjørt inn der her da. Meli og Jager har jo nesten kjørt inn feltet. Men det er akkurat det nå. Der går Mørkhagen inn. Gjør en kjempegang der. Mørkhagen bare tikk det venstre med det kalle svingene. Men vi må ikke ha det første måte. Der kommer Meli, der kommer Jager. Der kommer Mørkhagen på ytre av Jager. Og Jager er jo en stor og en kjøkken. Så sier han at han er her. Velger å gå inn nå. Men vi skal følge med på Thomas Nehli, altså. I den 240 der. Thomas Nehli har skikkelig imponent i dag. Der går Liner. Der er Liner. Nå ser han danser over Thomsen. Han bare danser over Thomsen der. Og nå er det fortsatt nedi på en tredje. Vi har Nyhagen vant der, og vi har Mørkhagen.
Og så går Grote inn I Atlantis-sporet. Og inne der så går det til seg litt. Så blir det litt leis. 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 Så blir